that you're ready, cause I can see it in your eyes, you're in the right place. Now so come on with the funk, if you're willing, you know. Yo lads, hva skjer og tilbake til Bedwars Top Place of the Week, uke nummer 13 her på min kanal, folkens. Vi er nå tilbake, jeg beklager at det har vært litt sent, men det er litt vanskelig å gjøre serie, men jeg skal gjøre så godt som jeg kan, og jeg trenger deres hjelp. Jeg trenger at alle sammen sender inn klips av deres, det er mer jeg skal beskjede meg nå. Det er da Nydlee topp5@hotmail.com for å delta på den serien. Husk å klippe meg målet her fra PvP Heroes, og helst ha det mellom 10 sekunder til 50 sekunder. Ellers folkens, så anbefaler jeg å følge meg på Instagram. Instagramen min er da Nydlee. Gjerne ta også følg kjæresten min på Instagram, det er også Cecilie. Og hvis du ikke har gjort det folkens, ta så hjelp fanpagen min opp til 350 følgere på Instagram, så du kan beskjede meg nå. Det er da Nydlee fancy det. Ellers har jeg ikke mye mer å si enn nå at jeg bare håper alle sammen fortsatt er hype opp for den serien her. Hvis du kunne nådd hele 300 likes på denne videoen her, så kommer det en heftig en til neste gang. Eller så ser jeg dere, håper klippet er helt greie, så ser dere i videoen. Peace! Med 500 uker, folkens, har vi Vilo 9 1 7 med et utrolig bra spill her på Vesteren, hvor han nå klarer å komme seg over motstanderen, løper deretter mot bedden, og nå prøver han en enkel liten forskjelling rundt der som motstanderen skal prøve å komme opp. Bedden er ikke forskjellig, han får bedden ganske enkelt, får nå en utrolig bra kombo på motstanderen, som egentlig saver hele gamet for Vilo 9 1 7, for å nå kombo rett ut, for å nå pushe videre. Deretter møter han en med bow, ikke en armor, får bowen ganske enkelt ut, er som sagt en på 3 hjerter, deretter får neste mann, neste fyr med bow, får deretter neste fyr deretter igjen, og klarer deretter å snå hele teamet ut. Utrolig bra spill. Og kommer liksom 4 denne uka, folkens, så har vi IP 45 med et utrolig bra spill her på fronten, hvor han nå tar en MRG-ladder fra en utrolig høy høyde, treffer han MRG-ladderen. Ingen på motstandslaget har lagt merke til han, hvor han nå griper muligheten sin til å ta bedden. Og nå hopper han på bedden, ingen har lagt merke til han, klarer så vidt akkurat å få bedden før de første legger merke til han, hvor han nå kommer seg opp på toppen igjen, tar og griper muligheten, tar og dasker ned første motstander rett ut av mappet, hvor han nå må sperre seg inne. Han må finne ut en ny mulighet, han må vente på et nytt mulighet for å så angripe neste motstander, hvor han nå tenker seg nøye om, venter nøyaktig på neste motstander til å gjøre en feil til. Motstanderen går oppover for pushen, han får lasken ut, neste motstander rett ut mappet, han har nå tatt ut 2 av 4 stykker, hvor han nå griper muligheten, det er 1 motstander igjen på basen, hvor han nå driver, og så miner han i stykker, hvor han nå klarer å pikke han helt i stykker, og vinner til slutt gamet. Utrolig bra spilt. Nummer 3 denne uka her, folkens, har vi Osterbjørg med en utrolig bra play her på frontline, hvor han nå tok MG-line hjem med motstanderen base, for det er rett akkurat bedre for å bli facet av neste motstander, hvor han nå klarer å ta neste motstander rett ut. Osterbjørg er nå armor, nå kommer full stack av motstander, full armor, full medside, foran en utrolig nice kombo på motstanderen, og til slutt klarer han også å drepe motstanderen, og vinner gamet. Utrolig bra spilt. Og kommer som en 200k, folkens, ser Vestergutten med et utrolig bra spill her på fronten, hvor han nå klarer å knocke ut første motstanderen. Vester er nå armor og rusher bort og nå på flatten deres, hvor han nå møter en motstander med full armor, klarer han deretter å daske ut motstanderen, går deretter for bedre, hvor han nå er helt fantastisk, hvor han nå klarer MRG blokkserer seg, som redder hele gamen for Vester, og deretter få bedre til slutt med et utrolig bra knockback på motstanderen. Kommer i nummer 1 denne uka, folkens, har vi Rich Chinese Boy med et utrolig bra spill her på frontline, hvor han nå klarer å knocke ut første motstander med full armor, løp mot basen hans med noe armor, tar etter ta bedden, hvor han nå gjør et utrolig bra spill, hvor han nå prøver å blokke seg inn der, får save seg med cover der, hvor han nå skal komme seg over motstanderen for å få bedre viewpoint, hvor nå fikk komme seg oppe, deretter tar han bow down, men dokka han rett ut, prøver nå også å sperre seg igjen med noen blokser, for å komme seg en bedre posisjon mot motstanderen. Er litt trøblet nå, det er 1v1, han har nå armor mot en annen med litt armor på seg, får det til å knocke han ned, får ikke den knockbacken han trengte, prøver en gang til, men feiler på den forsøk der. Nå prøver jeg å finne et rett tidspunkt for å angripe motstanderen, for så klare å prøve å vinne gamet. Men nå spiser han opp, gjør seg klar for å hoppe på motstanderen, deretter velger han rett tidspunkt nå, bygger seg rett opp for å få motstanderen til å følge etter han, får knocka ut motstanderen og vinner hele gamet. Utrolig bra spilt. Og det var alt vi hadde for denne uka, folkens. Jeg tror det nemlig flikker til å komme inn. Og hvis du har lyst til å delta i neste ukes video, eller neste gang jeg uploader det her, så skal du se en klipp til meg som kommer på skjermen nå. Det er NydleeTop5@hotmail.com. Gjerne skjeng like, jeg tror kult vi skal nå 300 likes til denne videoen her. Og hvis du ikke gjør det nå, folkens, så følg meg på Instagram. Instagramen min er da Nydlee. Ta også følg meg på Snapchat hvis du ikke har gjort det heller, så snakkes vi der. Så bare si tusen takk for alle klipp som kommer inn, og gratulerer til alle som kommer med. Og vi ses neste gang, folkens. Peace out.